familie. Ja, fotograf. En fotograf, ok. Dette rommet, er dette jeg skal ligge på? Ja, i morgen. For at, i morgen så kommer du hit, ja. Og da skal du da hoppe rett i dusjen. Hvis ikke du dusjer hjemme da. Så får du på deg en ny pasienthøy, ta smålinger igjen, vekt. Ja. Og så skal du få litt, du får beroligende før operasjon, og så blir du kjørt ned da. Så operasjonen skulle være 7:45. Ok. Ja. Så da kan du bare ligge deg ned og slappe av. Det var sagt han gjort. Ja. Gleder du deg, eller? Ja, jeg bryr meg over litt. Det skjønner jeg. Når jeg fikk den første telefonen fra fastlegen min om at den CA-125 var for høy, og at jeg skulle rett bort til Stord for å ta ultralyd. Så når jeg kjørte hjem igjen da, hadde vært hos gynekologen, og han sa, da så han meg djupt inn i øynene, og så sa han, «Tror du har kreft?» sa han. Så da kjente jeg når jeg kjørte hjem igjen at det var ikke helt klokt å være sjåfør da, tror jeg. Så hvis jeg blir tatt i farskontroll, så hadde jeg trekt kreftkortet, tenker jeg. Jeg skal bare opp, jeg skal på kontroll, og ja, bra. Takk for det. Ok, greit. Sånn ser det. Sånn ser det ut da. Så det her er på en måte når hjertet ditt slår da. Ja, for jeg vil bare si selv at jeg føler selv at jeg har litt over gjennomsnitt høy puls nå. Ja, men det så jeg. På grunn av at jeg er stresset. Ja, det skjønner jeg. Så bare hele settingen altså. Det var det, så det. Så, ja. Absolutt. Fremdeles litt i ammetåka etter beskjeden jeg fikk på Haugland. Tenker selvfølgelig mye på det som skal skje i dagene, ukene, månedene som ja, kommer. Og hvordan jeg skal takle dette her. Både fysisk og psykisk. Og ja, står litt i stamp akkurat nå. Men ja, det går vel seg til dette som alt annet. Jeg var jo litt slapp i fjor sommer, feiret bryllupet til datteren min. Jeg husker jeg var litt sliten, tenkte jeg var dårlig trent. Så svettet jeg en del om nettene, veldig rastløse bein, sov veldig dårlig. Våkna om nettene, lysvåken etter halvannen time søvn. Veldig urolig i kroppen generelt sett når jeg tenker tilbake, og så begynte den hosten. Pust litt inn og hold pusten. Det som var positivt den dagen, fredag 4. desember i fjor, var at jeg har en genmutasjon som har forårsaket lungekreften. Så jeg er noe som heter ALK-positiv. Det gjør at jeg kan få en målrettet behandling. Jeg tar tabletter morgen og kveld. 4 kapsler morgen, 4 kapsler kveld. Jeg går på kontroll hver tredje måned. Det fikk jeg beskjed om. Du skal gå på 3 måneders kontroll resten av livet ditt. Du vil ikke bli gammel, men du kan leve en periode av noen år. Og du må lære deg å leve med at ikke du skal bli gammel. I lungene så er det masse luft, og det er svart. Og på venstre lunga mi så var det masse svart. Og på høyre lunga mi så var det masse kvitt. Som en type blekksprut eller manet. Det er mange som spør meg hvorfor kan ikke du operere.
Og jeg vet ikke fasitsvaret, men jeg bruker å si at det, altså, det er spredning, så da tror jeg ikke du... Jeg vet ikke hvor poengen jeg opererer da, men uansett så er ikke det, det er ikke en klump, det er ikke en svulst. Det er, ser det som en... Ja, hørt at noen kaller det blekksprut. Da har jeg kommet på Haukeland sykehus, og det er rett før operasjon. Og gruer meg noe jævlig. Og vet ikke helt hva jeg skal si akkurat nå. Ja, det går. Ja, du må svinge litt til først på den siste armen. Ja, sånn. Og så rett fra. Det er nye skudd her. Jeg fikk jo beskjed fra legen om at vi måtte lære oss å leve med at jeg ikke ble gammel, sa hun til meg og mannen min. Der kommer årets første. Og det var en tøff beskjed å få. Og hvordan skal jeg klare det? Hvordan gjør man det? Og så blir han så svær at man beskjærer han to ganger, og da dekker han helt ned hit. Etter 4. desember da, 2020 så begynte jeg å sette meg litt milepæler. ALK, positiv lungekreft, er jo en aggressiv type lungekreft, så når medisinen slutter å virke, så vil antageligvis kreften vokse ganske fort. Og legene sa jo, for jeg var jo redd for ikke å oppleve å bli bestemor, jeg skulle bli bestemor i april for første gang, og det hadde jeg jo ønsket meg da, en 2-3 år. Og jeg tror legene svarte at ja, men det blir du. Så da gleder jeg meg til april, til det jeg skulle bli bestemor. Jeg begynte å føle meg i bedre form. Ok, det blir bra. Dette skal bli et fint halvår. Lenger enn høsten orker jeg ikke å forholde meg til. Hvor lenge virker medisinen? Hva var det? Så ble jeg bestemor. Og da hadde jeg jo liksom giret opp mot det. Men det er jo en sorg over at jeg da antageligvis ikke skal bli gammel. Mest sannsynlig. Hvor lenge får jeg følge barnebarnet mitt? Vil hun huske meg? Jeg heldig kan jeg få flere barnebarn. Og barna mine også. Får jeg, hvor lenge får jeg følge deg videre? Jeg kjenner, når vi var på Montebello-senteret, så jeg snakket vi masse om å dele livet inn i rom. Eller hverdagen inn i rom. Sånn at ikke kreften får alt fokus. For vi var egentlig veldig enige om alle som var der, at vi hadde et veldig god liv. Og flere som sa at de hadde fått veldig god liv etter at de hadde fått kreft. Og et annet syn på hva som var viktig. Da. Men så er det det med å lage seg rom, sorgerom, og så går du inn i det, og så går, lukker du døra, og så går du ut igjen. Men akkurat nå, denne kjente på i går, at nå er det litt vanskelig å... lukket den døren, nå står han på gløtt hele tiden, fordi at det skal på undersøkelse og kontroll. Som dere ser, så har de vært inne både det ene stedet og det andre stedet. Men nå har det gått halvannet døgn. Og jeg føler meg faktisk helt fin. Men jeg må jo si at det hele er jo ganske surrealistisk. Den 4. desember fikk jeg vite at jeg hadde kreft på venstre lunge. Og den 4. januar så fjernet de januar. Det vil si det hadde gått en måned. Og jeg ble lagt inn som sagt 07.00. Mandag 4. januar. Og i dag så har det gått 2,5 døgn.
Og jeg er i utgangspunktet på beina. Og klar til å bli skrevet ut. Og det synes jeg er ekstremt imponerende. Litt rastløs i kroppen da. Jeg skal til Bergen nå på neste 3 måneders kontroll for svar på CT-en som jeg tok på mandag. Jeg har nå sovet greit i natt, men jeg våkner en del ganger. Men jeg føler ikke at jeg har tenkt så veldig mye på det, men det er sånn underbevisst. Det blir veldig spennende. Jeg håper jo at alt er stabilt fortsatt. Men jeg er veldig spent, spesielt denne gangen. Fordi det i januar viste en millimeter økning som kanskje ikke var noe for meg å håpe. Men jeg er spent om det er noe mer nå. Legen min sa at det er ganske vanlig å få symptom, reelle symptom, rett før en kontroll. Sånn en veke 14 dager før kontroll, så kan jeg begynne å hoste, jeg kan få brystsmerte som jeg har en historie på, jeg kan føle meg tungpusten, at hjernen trikser litt og du får reelle symptom, og så kommer du til legen, får beskjed om at alt er stabilt, og så er du frisk igjen, eller føler deg bra igjen. Jeg kan si med en gang at det ser veldig bra ut. Ser du det? Ja, de gjør det. Det er kjempefint. Ja. Har du vært spent? Ja, jeg har vært ekstra spent denne gangen på grunn av millimeteren og etter forrige gang. Ja. Så er det jo selvfølgelig, hvordan er det med den? Var det ingenting liksom? Nei, det var ingenting. Og det er til og med krympa mer på venstre side. Ja. Og det er ikke noe som er kommet til, så, men det ser veldig bra ut. Ja. Så det er ikke noen holdepunkter for at kreften vokser i det hele tatt, at det, vi har kontroll. Mm. Har du vært veldig spent? Nei, jeg er litt flink til å ikke, eller å tenke at jeg vet jo ikke noe, og da trenger jeg ikke bekymre meg. Nei. Da er jeg på Haukeland sykehus. Det har gått 1 måned og 2 dager etter operasjonen. Og nå skal jeg opp og ta røntgenbilder, og så skal jeg på lungeavdeling etterpå, og så få vite videre progresjon, behandling, cellegift, strålebehandling, etc. etc. Krysser fingre og håper på at dette her går bra. Nå går jeg mot lungeavdelingen. Vi ser her. Litt kaos her i gangene, men det er noe sånn der. Da blir det et stikk. Ja. Liker ikke. Nei, du er ikke alene om det. Nei. Rennet fint her, så vi er snart ferdig. Da har jeg akkurat kommet ut fra lungeavdelingen. Jeg har fått beskjed om at jeg skal starte cellegift-kur den 25-26 februar og skal ha 3-4 behandlinger. Operasjonen i seg selv sier de at det gikk veldig bra. Det viser seg at lungen har ekspandert som man skulle gjøre, og ja. Legene er så, ja, de er happy med det som på en måte har blitt gjort. Cirka 300 000 menn og kvinner har hatt eller lever med kreft. Og cirka 11 000 dør hvert år av kreft i Norge. Og en gang så blir det del av den statistikken. Men det er viktig å vite. 3 av 4 overlever i 5 år eller mer, fordi vi har så gode behandlingsmetoder i Norge. Og vi er heldige som bor i Norge når vi får en alvorlig diagnose og sykdom. Det som er positivt for meg er at jeg har en endring i et gen i kreftcellene. Det blir kalt på fint anaplastisk lymfokinase, eller ALK. Og jeg tror det var i 2014 så var det en japansk forsker som fant opp den medisinen som jeg bruker i dag. Og hadde jeg blitt syk for 15-20 år siden, kanskje så sent som for 10 år siden, så hadde jeg nok fått beskjed om at jeg kunne forvente å leve 3-9 måneder. Nå er jeg godt inn i det andre året i kreftsykdommen min,
Og jeg har fått min første tatovering. Jeg har fått en strek på armen, som en påminning og et symbol på at jeg har overlevd ett år. Og i november-desember i år så skal jeg få en strek til for to år. Og målet mitt fem, så jeg får den skråen. Og hvis dette går bra, på grunn av forskning og nye metoder, så er det ganske kult med dama på 85 år med armen full av streker. Det er lov å være lei seg, det er lov å ha dårlige stunder, men jeg ønsker at jeg kan tenke litt over hva er det som gjør livet godt. Vi har ett liv her på jorda, gjør det beste ut av det. Sett pris på de vanlige dagene, venner, familie, finværet og drittværet. Lev livet her og nå. Gled deg over de små tingene. Der var jeg knallforelsket. Det var første sommeren jeg traff seg Lars. Du har jo snakket med mange som har fått kreft nå i etterkant. For det er godt å snakke med noen. Så er det mange som har fått kreft, men som har blitt friske igjen. Eller har fått beskjed om at du vil mest sannsynlig bli frisk. Og så står jeg der og har fått beskjed om at jeg kommer ikke til å bli frisk. Jeg kommer til å dø av det, og jeg kommer til å dø ung. Men nå føler jeg mer at vi har lært oss å leve med at jeg ikke kommer til å bli gammel. Vi snakker om dette på en naturlig måte, sånn som vi snakker om alt annet. Både jeg og mannen min, og med ungene, og med vennene. Vi nyter hverdagen, setter pris på alle små ting. Det har jeg for så vidt, tror jeg, vært flink til å gjøre før også, men jeg gjør det på en helt annen måte nå. Verdsette hverdagene og små tingene på en helt annen måte enn før. Så jeg har et mye mer rolig liv, og jeg tenkte en gang i høst, jeg tror ikke det var noe spesielt som skjedde, men plutselig så kom det over meg en sånn der, jeg er lykkelig. Jeg er faktisk kjempelykkelig. Ja, nå gleder jeg meg. Jeg er litt spent, men jeg gleder meg. Vi har hatt en fantastisk fin vår og sommer og høst. Gleder meg til jul. Krysser fingrene for at jeg får gode beskjed i januar om at tablettene fortsatt virker. Og da setter vi oss nye mål. Da kan jeg sette meg. Ja. Så jeg strekker meg til å sette litt lengre tidsperspektiv for hver kontroll som går bra. Har bestemor kjørt bil? Gikk til full fart. Jeg aner ikke hvor fort du kjørte. I enda større grad så setter jeg pris på. Men jeg klampet i bånd her da. Ja, det var veldig gøy. Alt. Det var veldig gøy. Jeg skulle gjerne hatt fire runder til. Sitter nå her og reflekterer egentlig hvor heldig jeg egentlig har vært. At jeg mer eller mindre var vunnet to ganger i lotto. Første gangen, det var jeg faktisk når jeg ble født i Norge. Og andre gangen, det var jeg faktisk ved å se hvor effektiv denne behandlingen her har vært. Kose. Og så bestemor. Kose. Ja. Så fin. Det er litt sånn rart, for at jeg har funnet liksom en annen ro. I begynnelsen så ble jeg litt sånn provosert, eller ikke provosert, men jeg merket at jeg ble veldig... Jeg fikk masse følelse i meg når folk snakket om pensjonisttilværelsen, eller om 10 år så skal vi gjøre det, eller... Da kjente jeg at det... Åh, dette får ikke jeg oppleve. Nå har jeg veldig ro i forhold til det. Hvem vet. Jeg har det bra her og nå, det er det som er poenget. Så jeg kan godt planlegge ting. Jeg kan ikke si liksom neste sommer eller neste høst, men jeg
planlegger ikke reelt så veldig mange ting, mer enn sånn, ja, halvt år frem I tid, men... Så... Ja. Neida, jeg slapper veldig godt av mellom kontrollene, stort sett. Bortsett fra de to siste ukene før, så det noen som banker på inni her og sier at du må ikke du glemme at du har kreft. Så det, jeg søver litt mer urolig og sånn, men jeg har det veldig bra. Så jeg har hatt... har det fortsatt veldig bra, så jeg har hatt veldig to gode år med kreft, må jeg si. Etter at du kommer med deg over den første sjokksfasen. Første par månedene. Jeg heldig. Ja, jeg føler at jeg heldig. Det kunne godt være. Jeg hadde ikke trengt å vært her nå. Og det jeg, så det jeg veldig glad for. Det lille bror. Der øyre til Lerke. Hvor øyre til Ingen? Der! Der øyre til bestemor. Ja.